Hjertelig velkommen til SMS-rullett, programmet der hvor jeg bestemmer hva deltakerne skal poste og sende, og til hvem, thank you. Ok, folkens, vi kjører videre. I denne oppgaven skal dere inn i Messenger, ja. Åpne en gruppechat igjen, og legge inn nummer 20, 25, 30 og 35 fra toppen. Ok, Karina Dahl, har du fått noen kule navn i gruppa? Ja, faktisk. Blogger Lene Orvik. Gamle manager til Petter Lars Gilleberg. Tommy Fredvang. Og DJ Josef Bamba. Det var jo et bra, godt lag. Stjernelag, det. Ja. Var det et som traff meg? Det kan bli nytt band. Ja, det, ja. Kvartetten der. Ok, Halvor, hvem har du fått? Big Daddy Karsten rapper og Klisch rapper. Det tror jeg greit. Og så har jeg fått Hege Vik Hansen, som produsenten av Paradise Hotel. Og så har jeg fått en tagger. Morten, hvem har du fått? Jeg har fått Siri Selseth, Unge Lovende. Unge Lovende. Per Anders. Fin fyr. Jobber i kles- og restaurantbransjen og var forlover i eget bryllup. Triana Iglesias har jeg fått. Oi! Babe. Og Glenn, som en kompis av kjæresten. Glenn, ok. Glenn. Den er grei. Espen? Petter Holte Hansen, som Instagram-humorist. Ja, Katrine Fryser, som er produsent et eller annet sted. Martin King, IT-sjef på Rubicon. Oi. Og Oda Evjen Gjøvåg, altså, ja. Kanskje mer kjent som Idol. Nå går Morten helt i krise her. Ja. Morten, rolig. Du lo av King? Nei, lo av Instagram. Ja, han er det. Men hva er du? Jeg er bare Espen, jeg. Nei, først og fremst Instagram-humorist, du også. Nei, først og fremst menneske. Hallo. Men, folkens, rolig. Meldingen dere skal sende her. Hei, jeg skal ha fest til helgen, og jeg vil bare si at dere ikke er ønsket. Tilfelle dere skulle henge dere på noen som er invitert. Fy faen. Folkens. Ja. Da. Bare se, Karina blir ferdig der. Da sender vi. Og igjen så kjører vi. Første som får melding ryker. Ja, men... Har alle lyden på? Ja. Ja. Ja, men det er ikke alle, får jo ikke pling. Oi. Espen. Nei. Nå går jeg til kona. Espen. Nå ser jeg siden. Men har jeg lagt det? Har kona lagt det? Faen, ass. Ja. Hva var svaret? Du er liksom som en sånn twist i Paradise. Ja, det er urettferdig. Men Espen, jeg beklager, du er ute. Nei, men det her gir jeg faen ikke på meg. Det er så godt. Litt applaus for Espen. Herregud av meg. Ja, ja. Du ble ganske hissig. Ja, det er jo fordi jeg hadde vinn i. Se på den triste gjengen som sitter igjen der. Som har vært nervøse i mange timer nå. Har ikke kjent på en nerve, og så ryker jeg. Bitter? Bitter, ja. Det er jeg. Men det skal jeg overleve. Men det var gøy å være med da. Det var det jo.